til studiojobbsprek. I dag skal jeg vise en øvelse som gir deg sterk kjernemuskulatur. Dette er kjempeviktig for at du skal kunne slå langt. Utgangsposisjon i denne øvelsen. Lave skuldre. Strekk ut armleddet. Hold armene strak hele øvelsen. Roter rundt din egen akse ned mot låret. Og skyt tilbake. Helt rundt egen akse. Og skyt tilbake. Kjenn at magen jobber. Gjør du denne rotasjonsøvelsen 3 sett, det vil si 3 runder, 15 repetisjoner, 1 gang i uka, så vil du få sterkere kjernemuskulatur.